Vårt projekt for 2017 heter The Garden og tar utgangspunkt i hvordan mennesker har redesignet naturen i henhold til sin egen selvforståelse og selvbilde. The Garden er et kjempeprosjekt som strekker seg fra Aros gjennom midtbyen og helt ut til Bellaheo. Det er en stor kunstfestival som har en utstrekning på ca. 4 kilometer og der publikum møter kunst på en helt ny måte. Og det handler om hvordan mennesker har redesignet naturen i henhold til sin eget verdensbilde og i egen selvforståelse. For oss er dette et viktig prosjekt, fordi 2017 er et viktig år for Aarhus. Vi ønsker å bidra substansielt, men samtidig så handler det også om årene som kommer. Dette prosjektet her vil både være med å redefinere hva Aarhus er og kan, men også utfordre publikums forestilling om hva kunst kan og er. Det handler jo om å hele tiden være i en prosess og redefinere seg selv, både som by, som mennesker og som institusjon. De gjør jo selvfølgelig noe med Aros rent mentalt, men de vil også gjøre noe med hvordan publikum orienterer seg i forhold til dette prosjekt. Utfordringen som ligger i Rethink handler jo om at man ikke skal stivne i vaner eller vanetenkning, men der vi som institusjon, men også brukere av kunst og kultur og av by, hele tiden må redefinere oss selv i forhold til de pågående prosesser. The Garden er jo en stor kunstfestival som tenkes gjennomført hvert tredje år. Vi håper jo at dette skal være med på å skape et nytt omdreningspunkt, ikke bare i Aarhus og regionen, men også for hele Danmark.